President, i fjor sa statsministeren at det er tøft å stå opp for klima i en regjering hvor folk ikke er så opptatt av klima. Jeg skjønner at utenriksministeren har den samme jobben når det gjelder å stå opp for utviklingspolitikk i en regjering hvor ikke alle er så opptatt av det. Det viktigste møtet som skal foregå i år, det skal foregå i Paris om en måneds tid. Der skal verdens ledere møtes, og vi vet at et av de vanskeligste punktene, det er det som gjelder klima, finansiering av klimatiltak i utviklingsland. For utenriksministeren, det som han vil, så vil Stortinget uka før Paris-toppmøtet gjør store kutt. Vi når ikke våre egne forpliktelser i regnskogen. Vi skal kutte til internasjonale klimaprosesser, og selv om utenriksministeren ikke vil svare på spørsmål fra Heikki Holmås, så skal vi altså bryte inngåtte avtaler. Utenriksministeren viser til en spesiell situasjon. Vel, klimapolitikk er en spesiell og akutt situasjon. Og problemet er at det er ikke én utenriksminister i verden som ikke kan peke på en spesiell situasjon i sitt land, de aller fleste med større utfordringer enn det vi har her hjemme i Norge. Mitt spørsmål til utenriksministeren er da om han vil være fornøyd med et utfall i Paris som samlet sett blir mindre penger til klimafinansiering i utviklingsland. Utenriksminister Børge Brende. President, jeg vil bare minne representanten om at den sosialdemokratiske finansministeren i Sverige har gitt et intervju hvor hun sier at på grunn av en ekstraordinære tilstrømning av asylsøkere, så vil man kanskje måtte bruke 50% av bistandsbudsjettet på å dekke de kostnadene. Vi kommer til å gå inn i COP21, klimatoppmøtet i Paris, med trolig det høyeste budsjettet per hode når det gjelder klimafinansiering. Skal vi plage oss selv i en sånn situasjon hvor vi må bruke noe mer penger på å dekke opp disse ekstraordinære kostnadene, med å feilfremstille hva Norge gjør? Altså, vi kommer til å gå inn i det klimatoppmøtet, og det får vi anerkjennelse for. Vi bruker mest per hode i verden, trolig. Vi har regnskogssatsing, vi har fornybarsatsing, vi har økt satsingen på klimafondet. Dette er en helhetlig politikk innenfor klima, finansiert delvis av bistand, som vi kan være meget godt fornøyd med.